Vi har valgt scenen på Hålogaland teater. Tisdag går teppet opp for Ole Brumm og vennene hans i 100-meterskogen. Og hvem det som spiller Ole Brumm? Jo, det gjør Kirsti Sparbo. Det som godt med denne rollen er at han spiser hvor mye jeg vil uten å spise. Han var vel ikke til å holde i gang, tenkte jeg. Kom inga heima til gröna berg, dum, oj en ett av dum. Kom inga heima till gröna berg, dum, oj en ett av dum. Ja, stackars gamle Björn, fick du inte tak i honningen din likeväl? Ja, det är som... 100-meterskogen til Hålogaland teater er fylt med musikk, og det er en annen musikk enn vi er vant til fra gammelt av. Den er hentet fra en engelsk musikal, men Ragnar Olsen har holdt seg tett ved de opprinnelige fortellingene når han har gjendiktet dem til nordnorsk. Det er mye moral å hente her. Ole Brumm er bjørnen som aldri bekymrer seg unødig, men løser livets problemer ettersom de dukker opp. Ellers så er det jo klart at det er disse skikkelsene i 100-meterskogen noe av det som fascinerer oss, både som barn og voksne. Det er vel disse holdningene og den måten vi forholder oss til ting på som vi kjenner igjen. Enten det nå er den depressive, negative Tussi, eller den litt redde, skremte Nasse Nøff, eller den positive, optimistiske Ole Brumm. Og jeg synes sånn helt naivt at... Det samfunnet i 100-meterskogen har vi mye å lære, og vårt samfunn kunne kanskje sett annerledes ut hvis vi hadde vært like flinke til å takle problemene som de figurene vi møter i dette stykket. Herre, hold den gulen her slå. Åh, men, hvorfor kan ikke jeg ha på? Nei, da måtte det være mye mer slagferdig enn det. Åh, du må stå stille, Tussi, eller så får vi den aldri festa. Festa, hva da? Halen din, Tussi, vi har funnet halen din! Er det mye leik i det her også? Ja da, det er klart at når vi kan alt som vi skal gjøre, så blir det lek. Og det er jo helt spesielt å jobbe på barn. Men du kan ikke lyve for barn, du kan liksom ikke slurve eller... Det er veldig logisk, vet du, de ser når de jukser. Jeg har jo lest boka mange ganger, så har jeg mange blad. Det er jo ikke det samme. Nei, det var veldig fint. Enn du? Jeg synes det var veldig morsomt. Nå har jeg deg, din uskikkelige lille gutt! Oi, oi, oi! Jeg tok fra min! Så det her er det beste pike gutta vet. Er det sant? Venn, han må komme og bo for bestandig. Hva gjør vi med tigergutt om vinterstøren? Vi vil ikke at han skal bli noe større. Honninga til stedet, lar han så urørt. Synsa er uhørt. Ja, det var lørdagsrevyen.